Da skal jeg vise hvordan man justerer avtrekket på en Anschutz Fortner. Da begynner man å løsne skjefteskruene. Slik. Tar av stokken. Så skal jeg si litt om hvilke type skruer vi har å justere på. Da har vi den fremste skruen. Det er avtrekksvandring på fortrykk. Skru nummer to. Den skal man aldri røre på. Den er litt skummel. Den neste skruen, som er bak avtrekkeren, den er da regulerer triggerstopperen. Så er den nest bakerste skruen. Det er for å justere fortrykket. Den bakerste skruen er for å regulere avtrekksvekta. Hvis man vil øke fortrykket, så skrur man med klokka, da øker trykket på fortrykket. Skrur man mot klokka, så minker det. På avtrekksvektskruen, så skrur man med klokka, så blir det tyngre, og mot, så blir det lettere. Den skruen her anbefales anslått at man ikke skrur på, for den har med inngrepet på avtrekket, og den kan være farlig å skru på.